Hvis endring, da kan vi alle slå opp på side 69 i kompendiet. Side 69 i kompendiet. Der er det prosentvis endring. Da skal jeg definere det, hva det er først, og så skal vi regne på det. Definisjonen er litt kryptisk på en måte, og litt abstrakt og vanskelig å forstå, så det blir klarere når vi har eksempel etterpå. Når et tall endres fra A til B, når et tall endres fra A til B, nå skriver vi litt kort versjon på tavla, fra A til B på den måten der, så er prosentvis endring, det er lik B minus A delt på A ganger 100. Ramme rundt det. Så hvis vi skriver det her på en litt alternativ måte, så ser vi det at prosentvis endring kan også skrives som den B-en der nå. Er det startverdien eller sluttverdien? Det er slutt, ja. Og A-en, er det start eller slutt? A-en, er det startverdien eller sluttverdien? Det er start, ja. Og A-en der nå, det er fortsatt start. Så det vi ser når vi har en prosentvis endring, det er altså, da tar du altså sluttverdien minus start delt på start. Det mange gjør feil er at de deler på sluttverdien, og det er feil. Det er feil altså da i forhold til den definisjonen vi her har, og om du vil så kan du for din egen del skrive på en def der nå, og en def der nå, det er bare for å understreke at dette er en definisjon. Ja, nå er jeg kanskje litt inkonsistent med meg selv. Nei, glem akkurat det, for jeg skrev det her som en setning. Sånn. Så prosentvis endring, det er slutt minus start, del på start. Dette var litt abstrakt, så la oss ta et eksempel. Og da tar vi et eksempel på side 70 blank. Og det er han hentet fra økonomiverden. Vi skal ta mange eksempler senere fra logistikk generelt og petroleumslogistikk spesielt. Men la oss ta nå det her fra makroøkonomi. Og hvis vi trykker på linken der, makroøkonomi, så ser vi hva makroøkonomi er. Og vi finner også makroøkonomi på Himoldex. Det tror vi gjør. Jeg husker ikke om det var lukket eller åpent. Men hvis vi går på lukket, så der står det mikro. Kanskje det ligger på åpent det da. Søk. Jeg vet faktisk ikke hvorfor ikke det ligger der. Da ligger det hvis du går på alle emner. Skal vi se. Alle emner. Søk. Nei, jeg vet hvorfor ikke søk 100 ligger der, det er jeg ikke sikker på. Men det er i hvert fall søk 200 ligger der da. Ok. Greit. I søk 100, makroøkonomi, lærer man om konsumprisindeksen, KPI. Jeg har også hørt om det, konsumprisindeksen. 1, 2, ja, det er faktisk 10 personer. Ok. Men vi skal være brutalt ærlige med dere da, jeg har ikke hørt om det før jeg laget kompendiet her. Så det betyr at du trenger ikke å vite faktisk spesifikke økonomiting for å kunne gjøre oppgavene i matte. Du trenger ikke å vite om spesifikke logistikting for å kunne gjøre det oppgaven her og gjøre matematikken. For det er det som er så bra. Ok, så da antar vi at den indeksen der, KPI-indeksen, det vi kaller år 0 da, eller 2010, la oss si at det var 150, og så er KPI-indeksen året etterpå i 2011, det er 165. Så KPI-indeksen, konsumprisindeksen, har økt fra ett år til en annen. Og da skal vi finne prosentvis endring er lik
Spørsmålstegn, det oppgaver. Dette oppgaver. Vi skal finne prosentvis endring. Og legg merke til hvordan jeg førte oppgaver. Først skriver vi opp bare det jeg absolutt trenger, altså det stort sett tallene. Det stort sett tallene jeg trenger, og ingenting annet. Jeg begynner ikke å skrive ned alt i søk 200, søk 100 og så videre, og KPI er konsumprisindeksen. Det skriver ikke opp. Det bare reproduksjon, så det ingen vits. Men det alltid lurt å skrive ned de tallene, for de trenger vi sannsynligvis på et eller annet tidspunkt. Før vi starter, hva forventer dere her? At prosentvise endringer går det an å ha negativ prosent? Men du kan heller spørre da, går det an en negativ prosentendring? Det går an. Men hva forventer du her da? Har du en prosentendring som du forventer positiv her, eller forventer du at det negativt sluttsvaret, før vi begynner å regne på det? Hva er det vi forventer? Positiv, ja. Det gjør jeg. Hvorfor forventer du at prosentvise endringer positiv? Fordi at sluttverdien størst, så det øker, ser du. Det går fra 150 til 165, og så det øker. Så jeg helt enig, jeg forventer en positiv endring. Prosentvis sådan. Så da prøver vi med det. Prosentvis endring er lik. Og så nå bare husker jeg min huskeregel da. Så kan jeg skrive som mellomregning. Dette trenger du ikke gjøre hver dag. Jeg tror det var slutt. Minus start, og hva verden var det der nede igjen? Var det start eller slutt? Start. Det var start, ja. Gange 100%. For vi skal ha det prosent, da må vi gange med 100. Ok. Så tar jeg ett mellomsteg til. Jeg holder fortsatt igjen. Jeg skriver ikke på tall. Jeg holder fortsatt igjen ett steg til. Hva er sluttverdien? Eller sluttsymbolet, burde jeg heller si. Hva er sluttsymbolet? KPI 10 eller 11? 11. Bra. KPI 11 minus, og så da KPI 10, delt på starten, så det også KPI 10. Gange 100. Så kommer tallet. Så kommer tallene, som 165 minus 150 delt på 150 gange 100. Og det kan vi få lov å ta på kalkis. Eller trenger vi det? Det skal jeg ta i hodet, uten å se i kompendiet. Hva 165 minus 50? 15, ja. Hva 15 delt på 150? Hvis vi kladder litt på siden her. 15 delt på 150. Ja, men hvordan ser du at det er 0,1 da? Det er ikke så enkelt å se. Hva er det der for noe? Er dere enige at skal vi faktorisere den der? Det går an å faktorisere et tall. Vi skal jo faktorisere noe, vi. Så faktoriserer vi 150. Hvordan, det er mange måter å faktorisere 150 på, men hvordan lur måte er det å faktorisere 150 på i dette tilfellet? 15 ganger 10, ja. 15 ganger 10, det er jeg helt enig i. Hvorfor var det så bra forslag? For da, for 150 er den der, ja. For hva kan vi da gjøre med 15? Yes, vi kan stryke den bort, ja. Og så blir det her, den er borte, så blir det ingenting der, delt på 10. Bra. Og en tiendedel, hva er det da? 0,1. Så det her blir 0,1 ganger 100%,
Og hva 0,1 ganger 100%? 10%. Enig? Ja. Hvis du tar 150, 150 delt på 165. Ja, og så hvis du tar da 1 minus 0,9, så er det 0,1. Det er en annen vei, men det er egentlig samme tingen. Det er egentlig samme tingen, og vet du hvorfor? Skal jeg vise deg hvorfor? Så her skal jeg vise deg hvorfor. Veldig godt spørsmål. Jeg vil vi skal holde spørsmålet inn, for det var så godt spørsmål, at jeg tror egentlig ikke noen av dere forstod hvor godt det var. Så la oss svare skikkelig på det spørsmålet. Skal jeg vise hvorfor det her var riktig? La meg skrive ned, selv at vi skal ut da, la meg skrive ned det en sa. For det her var så riktig sagt. Skal vi se, hvor er det jeg kan ta den her i? Bort, den offret igjen. Så han sa det at, du sa da at hvis jeg tar 150, delt på 165, så får du 0,9, sant? Right? Og så sa du at ja, for å få 10% da, så får vi da bare 1 minus 0,9, som er 0,1. Og det er 10%. 0,1 er jo 10%, det er bare ganger med 100. Og det er svaret. Er det det samme? Og så sa jeg, ja, det er det samme. Og så var du rå fornøyd, og så gikk du på spørsmål 2. Kanongodt spørsmål. Skal vi se hvorfor dette er riktig? Prosentvis endring. Er lik. Og nå bruker jeg bokstaver, for du bruker tall. Og jeg bruker bokstaver. Da skriver jeg K11. Bare skriver opp den karen der, sant? For det var K11 minus 10 delt på 10. K11 minus, ja, KPI da. 11 minus KPI 10 delt på KPI 10. Er dere enige at, husker dere denne regelen her? A delt på C pluss B delt på C, det er det samme som A pluss B delt på C. Dere husker den? Hvis vi går den baklengs da, for dette er jo fellesnevner, ser du? Dette er jo vår C. Så det blir jo den delt på den, minus den delt på den. Right? Vi går bare baklengs. Altså vi er her, den pluss den delt på C, er jo samme som den C pluss den der C. Går vi bare baklengs. Det blir den delt på den, som blir KPI 11 delt på 10 minus KPI 10 delt på KPI 10. Men jeg har ikke så lyst til å fortelle meg hva det her er for noe. Rekk opp ei hånd. Hva er KPI 10 delt på KPI 10? 1. Så det her er KPI 11 delt på KPI 10 minus 1. Hva tenker vi om her? Ja. Ok.
Skal vi se hvordan vi skal gjøre dette her. Jeg vet ikke hvordan vi skal gjøre det, men hvordan vi skal forklare det på en enkel måte. Og så må vi ha litt mer space. En som ser, kan vi ta bort det her? Vi vet at det 10% nå, så vi bare tar bort den. Sånn. Så vi vet at den her litt usikker på hvordan vi kan formulere det da. Men det kan hende gå litt i ring nå da, men 0,1. Hva er det vi fant ut at den var? For så mye om vi bruker, går litt med selv i halen nå. Men det som er hovedpoenget da, det at den eneren der nå, det er det samme som den eneren der. Det vi gjør nå, det er å gjøre sånn. Så det gjør. Så da har vi den her, prosentvis. Så kaller vi den bare prosent da. Da kaller vi bare den prosent. Er lik. Og så står det der. Så skriver vi bare K11 delt på K10 minus 1. Og så flytter vi eneren over. Da får vi prosent pluss 1. Eller K11 på K10. Jeg har faktisk litt utskrivet på akkurat hvordan vi skal snu dette her, det er jeg ikke sikker på. For her er det omvendt. 1 minus 0,1. For den eneren der, det er den eneren der nå. Og så får du 0,9. Nei, jeg tror ikke vi greier, pedagogisk sett, så tror ikke vi greier å forklare det på en god måte, så vi bruker for lang tid på det. Men det som er hovedpoenget, det er at det å bare manipulere med tall, det er ikke så glad i, for da får vi som regel svaret vi vil til slutt. Ja? Ja, så kommer det spørsmål 2. Hvis du tar 165 delt på 150, ja. Så er ja. Hva er viktig av de to metoder som er det som er riktig? Og det en sier da, det er da at også 165 delt på 150, så får du 1,1. Da har du en økning på 10%. Ja. Ja. Da har vi gjort 150 og 1,1. Ja. Men saken er at jeg ville gjort det litt annerledes. Jeg ville startet litt annerledes. La oss se litt på det, akkurat den. Jeg ville gjort det litt annerledes. Jeg ville gjort det sånn. Vi starter på 150. Så da starter vi på... Men jeg bruker ikke 150, jeg bruker bare K10 da. Pluss økning. Vi kaller den bare for Ø. Er lik K, K11, ikke sant? Og da skal vi ha det at hvor, og hva er økninga? Jo, økninga, hvor mange prosent av den der er økninga? Det er det som er spørsmålet. Den der som startet på 150, hvor mye må vi, hvor mange prosent av 150 er det som gjør at vi lander opp på 165. Så hvis vi kaller den for P% delt på 100, hva er det vi har P% av? Jo, det er denne. K10. Akkurat det samme som med renta i banken. Hvis vi husker den, skal vi se hvis vi gjør det her akkurat analogt, så ser dere hvordan vi tenker. Husker dere renta i banken, skal vi ta det? Da hadde vi renta du har i banken etter ett år, det er 100 000 pluss rente. Enig? Det vi har i banken etter ett år er K pluss. Og hva er det vi har rente av? Jo, det er 100 000 vi får rente av. Ikke 105 000, det er 100 000.
Så det er 100.000 vi får renta av, så vi får K ganger P delt på 100. Og så hvis vi bare snur den her nå, slik at altså venstre side lik høyre side, og så får jeg bare høyre side lik venstre side, så bare snur jeg den der, og så får jeg oi, sånn. K pluss K ganger P delt på 100 lik K1. Så setter jeg inn her nå, ser du at jeg setter den ene inn i den andre, så får jeg K10 pluss økning, som er altså K10 ganger P delt på 100 lik K11. Ser dere at dette er egentlig samme ligninger? Er dere enige at dette er samme ligninger? Skal vi se det greia med datamaskiner? Datamaskiner kostet x kroner uten moms, som var 54 000, tror jeg det var. Ok, av de 54 000 da, så må vi betale moms. Altså det er 54 000 vi betaler moms av. Så det er 54 000 vi betaler 25% moms av. Så det er 54 000 vi må betale moms av, og det blir lik 68 200, som en kapitalen K. Enig? Ser dere at det egentlig er akkurat samme ligninger? Vi må ha 54 000 pluss moms. Jo, hva er det vi betaler moms av? Jo, vi betaler moms av 25% av 54 000. Så 54 000 pluss momsen, 13 000, blir 68. Så det er startkapitalen vi betaler momsen av. Her nå. Det er startkapitalen som vi får rente av. Starten. Jo, og her nå. Jo, det er så det her nå, det er starten som er 2010 pluss økning blir 2011. Og det er altså prosent i forhold til 2010, altså starten. Så ser du altså ligningene her er egentlig akkurat lik. Dette her er ikke så enkelt. Prosentregning er vanskelig, men du ser at ligninga starter egentlig her nå, og hvis vi tar det sånn halvmatematisk, så kan vi skrive en renteligning sånn her. Hvis vi skriver det gult da, med sånn halvmatematisk, så er det x pluss moms lik kapitalen 68. Og her er det K10 pluss økning lik K11, som er sluttproduktet. Og her nå så er det rente. Det er altså 100 000 pluss rente lik K1, som er kapitalen etter ett år. Og da ser du, hva er det vi får rente av? Jo, vi får rente av den. Her nå. Hva er det vi betaler moms av? Jo, vi betaler moms av den x-en der. Og så her nå. Hva er det vi har en økning av? Jo, vi har økning av denne. For K10 står der. Vi har økning av den. Så selv om moms og prosent og rente er vanskelig, så er egentlig denne ligningen her, eller her om du vil, eller den her, det er hele businessen. Vi foreslår at vi bare fortsetter å regne, så tar vi oss, for det her var litt tung og vanskelig time, det var litt teoretisk. Vi blir suset i hauget av mindre.
Så vi tar oss bare litt pause, og så fortsetter vi siste timen og gjør oppgaver. Da tar vi oss en liten pause.